Det er langtur på gang. Tar turen allerede i morgen til Ålesund. Hvorfor denne lange turen? Vi skal til Ulsteinvik, og det er en kronglete vei å reise. Det er fly og buss og båt og hotellrom, så vi reiser i morgen ettermiddag og kommer hjem på mandag morgen. Så det er den desidert lengste og tyngste reise sånn sett. Men sånn er det. Vi må ta turen. Så lenge du kommer tilbake med 3 poeng, så er det verdt det. Ja, ikke sant? Ja. Hødd har fått en veldig god start. Seier over Glimt og uavgjort mot Hønefoss. Hva vet du om laget? Det er et ungt lag med mye entusiasme. De rykket opp i fjor og har, som du sier, 2 veldig sterke resultater. Og har spilt bra. Mot Bodø så vant de jo 3-0 og klarte poeng. Litt heldig, vel å merke, mot Hønefoss. Så det er et bra lag, men vi er bra, vi òg. Vi har håp om at vi har bedre enkeltspillere enn dem, og at vi kan få vist det. Nå er sikkert banen på Hødvold også som vår litt vanskeligere på våren, så det blir en tøff kamp, litt sånn som mot Nybergsund. Og så håper vi at vi kan finne rom i tillegg i løpet av kampen som gjør at vi kan bruke våre styrker, som er ganske bra om dagen. Vi ser bra ut, så jeg er veldig optimist selv om vi har en vanskelig bortekamp. Jeg er nå på Vassinga, hvor sesongen er innvia. Det er ikke akkurat grønt her, men hvordan er forholdet? Her er det helt suverent. Kjempefine forhold. Ganske jevnt og fint og mjukt og deilig. Så det er helt topp å komme ut her i forhold til hallen, som jo først er litt hard, og så er det litt sånn dunkelt lys og litt sånn. Så det er på alle måter bedre å komme ut. Det er deilig for alle. Hvordan har uka vært treningsmessig? Veldig bra. Vi hadde en god økt i går og i dag, og hele uka har vært fin, så jeg synes det ser bra ut. Vi har noen skader fortsatt. Langvarige skader på noen, som det er som det er. Og så er det folk på vei tilbake. Så ja, jeg synes det er spennende. Lasse tar også ferja over til Hødvold, går rykter om? Ja, Lasse har jo kontrakt med oss. Bor jo i Ålesund, så det er tungt sånn sett, men når vi først reiser til hans nærhet til hans hjemsted, så blir han med. Han er med oss i helga, så det blir spennende å se. Greit. Dagens nyhet er at det blir cupkamp mot Uredd. Hva vet vi om Uredd? Ja, det er et lag vel i tredje divisjon som andre, tredje, fjerdeplass eller noe sånt i fjor, så vi fikk beskjeden i dag, så jeg har ikke sjekka den så nøye, men vi får ta turen og kikke på dem og se hvor bra de er. Det er jo en solid klubb som har vært høyt i tredje divisjon i flere år, så vidt jeg vet. Så det blir en utfordring det, men det er en stund til ennå, så vi får ta det når den tid kommer. Først 3 poeng tar de, ja. Ja, det er målet.